Han la fram for dem en annen lignelse og sa: Himmelriket kan sammenlignes med en mann som hadde sådd godt korn i åkeren sin. Og mens alle sov, kom fienden hans og sådde ugress blant veten og gikk sin vei. Da kornet skjøt opp og satte aks, kom også ugresset til syne. Tjenerne gikk til jordeieren og sa: Herre, var det ikke godt korn du sådde i åkeren? Hvor kommer da ugresset fra? Det har en fiende gjort, svarte han. Tjenerne spurte ham: Vil du vi skal gå og luke det bort? Nei, svarte han. For når dere luker bort ugresset, kunne dere samtidig komme til å rykke opp veten. La dem begge vokse der sammen til høsten kommer. Og når det er tid for innhøsting, skal jeg si til dem som høster inn: Sank først sammen ugresset og bind de i bunter for å brenne det. Men veten skal dere samle i låven min. En lignelse til la han fram. Himmelriket er likt et sennepsfrø som en mann tok og sådde i åkeren sin. Det er mindre enn noe annet frø, men når det har vokst opp, er det større enn andre hagevekster. Så det blir til et tre, og himmelens fugler kommer og bygger rede i greinene på det. Enda en lignelse fortalte han dem. Himmelriket er likt en surdeig som en kvinne tok og la inn i tre mål mel, så det hele til slutt var gjennomsyret. Alt dette talte Jesus i lignelser til folket, og uten lignelser sa han ikke noe til dem. Slik skulle det ordet oppfylles som er talt gjennom profeten: Jeg vil åpne min munn og tale i lignelser, bære fram det som har vært skjult fra verdens grunnvoll ble lagt. Så forlot han folkemengden. Da han var kommet inn i huset, gikk disiplene til ham og sa: Forklar oss lignelsen om ugresset i åkeren. Han svarte: Den som sår det gode kornet er menneskesønnen. Åkeren er verden. Det gode kornet er de som er rikets barn. Ugresset er den ondes barn. Fienden som sådde ugresset er djevelen. Høsten er verdens ende. De som høster inn er englene. Og slik som når ugresset blir sanket sammen og brent på ilden, slik skal det gå ved verdens ende. Menneskesønnen skal sende ut sine engler, og de skal sanke sammen og ta bort fra hans rike alt som fører til fall, og alle som gjør urett. Så skal de kaste dem i ildovnen, der de gråter og skjærer tenner. Da skal de rettferdige skinne som solen i sin fars rike. Den som har ører, hør. Himmelriket er likt en skatt som var gjemt i en åker. En mann fant den, dekket den til igjen, og i sin glede gikk han bort og solgte alt han eide og kjøpte åkeren. Himmelriket er også likt en kjøpmann som lette etter fine perler. Da han fant en særlig verdifull perle, gikk han bort og solgte alt han eide og kjøpte den. På samme måte er himmelriket likt en dragnot som ble satt i sjøen og fanget fisk av alle slag. Da den var full, dro fiskerne den opp på stranden. De satte seg ned og samlet de gode fiskene i kar, men kastet ut de ubrukelige. Slik skal det gå ved verdens ende. Englene skal dra ut og skille de onde fra de rettferdige, og kaste dem i ildovnen, der de gråter og skjærer tenner. Har dere forstått alt dette? Ja, svarte de. Da sa han til dem: Derfor er enhver skriftlærd som er blitt himmelrikets disippel, lik en husherre som henter fram nytt og gammelt av sitt forråd.
Det skal være hva det skal. Da Jesus var ferdig med å fortelle disse lignelsene, brøt han opp derfra og kom til hjemstedet sitt. Der underviste han folk i synagogen deres, så de var slått av undring og spurte, «Hvor kommer denne mannens visdom og mektige gjerninger fra? Er ikke dette tømmermannens sønn? Og heter ikke hans mor Maria, og hans brødre Jakob og Josef og Simon og Judas? Og søsteren hans, bor de ikke her alle sammen? Hvor har han så alt dette fra?» Og de ble forarget og avviste ham. Men Jesus sa til dem, «En profet blir ikke foraktet noe annet sted enn på hjemstedet og i sitt eget hus.» Og han gjorde ikke mange mektige gjerninger der, på grunn av vantroen deres. På den tiden fikk landsfyrsten Herodes høre rykte om Jesus. Han sa da til tjenerne sine, «Dette er døperen Johannes. Han er blitt reist opp fra de døde. Derfor virker slike krefter i ham.» Herodes hadde grepet Johannes og bundet ham og satt ham i fengsel. Dette hadde han gjort på grunn av Herodias, som hadde vært gift med hans bror Philip. For Johannes hadde sagt til Herodes, «Det er ikke tillatt for deg å ha henne.» Herodes ville gjerne ha drept ham, men var redd folket, for de mente at Johannes var en profet. Men da Herodes feiret fødselsdagen sin, danset Herodias datter for gjestene. Herodes ble så betatt at han med ed lovet å gi henne hva hun så ba om. Da fikk moren henne til å si, «Gi meg døperen Johannes hode på et fat.» Kongen ble bedrøvet, men fordi han hadde sverget, og det mens gjestene hørte på, befalte han at hun skulle få det. Og han lot Johannes bli halshugget i fengselet. Hodet hans ble båret inn på et fat og gitt til jenta, og hun bar det til sin mor. Men disiplene hans kom og hentet liket og gravla det. Så gikk de til Jesus og fortalte hva som hadde hendt.